Hvordan det til å være tilbake i Glimt? Det føles helt fantastisk, for å si det rett ut, for jeg har savnet det de 19 månedene jeg har vært borte, så det er spennende og artig. Du var assisterende trener i dag, er det en sånn rolle du skal ha fremover i tillegg, eller? Nei, nå har det vært en del ferietid og en del folk som er borte for ulike årsaker, da må man stille opp der det trengs, så vi er en liten klubb med begrensede ressurser, da vi har litt flere roller, og det fungerer helt greit. Så han kater oss hvert lag, og det... Du har ikke ambisjoner å være spillende trener eller assisterende? Nei, ambisjonen til å bli trener ligger vel der, så en gang i fremtiden, så jeg føler meg at jeg kan bli trener på et visst nivå. Hvordan er formen for tiden? Nei, formen er veldig stigende, så jeg er klar til å bidra når det måtte by seg sjanser på Glimt sitt avlag. Men i dag så gjorde de jobben, guttene, og de sto på. Litt varierende samme gang, men vi vinner. Det er veldig bra. Langt unna tror du det er til å se deg på banen? Nei, det avhenger jo litt. Jeg er jo... mest hentet inn for å være med litt i treningshverdagen med daglig, med spillerne, og være litt rundt de der, og blir jeg nok i god nok form, så, og bedre enn hva de som til hver tid spiller, så blir jeg nok å ses ut på banen ut på høsten, så det er målet mitt å være med mest mulig ut på banen, men det gjør ingenting om de unge guttene som er ute på der gjør det bedre å holde meg på benken. Hvordan inntrykk gjør de som er nye på laget fra til sist du var der? Er det noen som er positivt overrasket over? Nei, jeg fikk jo være med litt til han Daniel, han var innom en del, og vi har fått han Aram og han Jim begynner jo å bli litt varm i trøya. De kom jo før denne sesongen, så det er spennende ting som er på gang i Glimt. Men vi har en vei å gå når det gjelder å komme litt høyere og være stabil opp på et norsk nivå. Men veien er begynt, og vi skal opp blant de beste. Om år, neste år eller om to år, det vet jeg ikke, men vi skal dit. Ja. Lykke til videre sesongen. Hjertelig takk.